i Nordfjord. Måløy. Måløy. Hvor er snakker de her? Ikke sånn. Ikke sånn. Måløy. Hei, velkommen til Måløy. Ta et ordspill, da. Det er ikke lett å komme gjennom Måløyet. Vi skal møte en dame som heter Turi Breidalen, og hun samler på ugler. Ugler. Hun har vist angivelig 3000 stykker. Litt her, litt der. Men forhåpentligvis mye her. Ja. Ja, det ser jo rimelig riktig ut. Turi og Leif. Er det Leif? Hallo? Hallo. Hei! Så du har samlet på ugler i? Fra 77, så det er 87, 97, 2007. 30 år. 30 år? Mm. Og du er ikke lei enda? Nei, absolutt ikke. Nei, gøy med ugler. Det er veldig gøy med ugler. Tror du at du noen gang kommer til å våkne en dag og så bare, hæ, ugler, hva tenkte jeg på? Jeg må jo innrømme at jeg ble litt lei når jeg skulle pakke opp alle sammen. Hvor mange ugler er det her? Her er det vel cirka 1500. 1500 ugler? Ja, det er sånn cirka. Jeg har prøvd å røffle og telle dem. Men jeg har, som sagt, da, 2000 til. Er det noen som ikke er fine? Nei, er det mange som er grusomt stygge. Ja. Forferdelig stygge. Få se henne. Hva er den styggeste ugler du har? Ja, det, da må jeg tenke meg om. Jeg har en fra Kuba som er helt skremmende stygge. Den er kjøpt i Havana. Ja, det var stygg. Og det er en sparebørse, sant? Nei. Og penger går du jo absolutt ikke inn på henne. Nei. Og så er det ingenting å ta ut, og så detter hun hele tiden. Hun er så stygg, hun er pen. Var hun ikke så veldig fin denne heller? Nei, det er ikke den. Dette er kun sånn til å henge på kjøleskapet. Dine er jeg litt stolt av. For eksempel her, hvor mange ugler der. Den som står i hjørnet der, ser dere den? Den? Den, ja. Den brune der har jeg fått fra Bolivia. Ok. Den store der, ja. Den er litt morsom, for den er ugle fra alle kanter. Dette her er jo ikke ugle. Nei, dette har bare dotter av en ugle. For disse der, dine kakebokser som står der oppe, og jeg kjøpte den store ugla som står her. Den og kattugle. Du føler ikke det er litt uglesett da? Nei, den har jeg hørt. Den var god. Den var god. Den var langt over gjennomsnittet. Og så har jeg da en del sånne ugle som dette her. Og det har... Og den har sensor i seg, sånn at... Det høres jo helt ekte ut. Ja. Hvis du kommer bort til meg, vil du være så snill? Og så går du tilbake. Så går jeg også. Vil du være så snill og spille mer? Det kan godt hende det funker på meg. Ja. Det tror ikke jeg på. Ja! Men går du masse på loppemarked? Går masse på loppemarked? Var det feil? Det er helt feil. For jeg driver loppemarked. Du driver? Jeg driver loppemarked. Og ja, alt dere ser i stua her er loppemarked. For eksempel sofaen. Ja. For eksempel skinnstolen der. Lampen, bildet, maleriet. Loppemarked? Ja. Loppemarked? Ja. Loppemarked. Loppemarked. Loppemarked, gardinene. Loppemarked. Alt du ser. Ja, den sofaen her da. Loppemarked. Absolutt. Og den. Men den gangen vi var i Sverige, da knuste jeg den første ugla vår. Men da kjøpte vi dinna for en mann som lager den. Og er ikke den svinfin? Nei. Han er ikke svinfin. Han er utrolig fin. Men han er litt frisk. Og fræk. Og nå må du rolig. Det er litt interessant. Men vet dere hva jeg skal gjøre nå med alle uglene? Fortell. Jeg holder på med en stort prosjekt, okay. Og dette er helt seriøst. Måløy skal bli den eneste byen i verden som får et uglefjell. Ja. For jeg har planlagt det. Jeg trenger 100 000. Okay. Men det kan jo noen hjelpe meg med etter hvert. Og så skal jeg lage det, støype det i sånn form, og så skal jeg ha glass utenpå. Så 4 meter høyt. Oi!
og så skal alle uglene stå i sånne nisjer inn i fjellet. Ja. Ah, så du skal lage et helt artificial fuglefjell? Yes. Jeg tenkte du skulle lage et skikkelig et uglefjell, men det går jo ikke an å lage. Altså, et sånt, nei, ugle, nei, det er for dumt. Nei, det er for dumt. Denne har jeg fått med en jente som gift bort i USA. Du ligner egentlig litt på. Det er det mange som har sagt, men jeg hever meg over det. Hva er det mange som har sagt? At jeg ligner på en ugle. Ja, du har jo en slags ugleklipp, men du ser jo ikke ut som en ugle. Er det noe du prøver på? Nei. Det er ikke det? Nei. Det er mange sånne kattedamer som prøver å operere seg til å bli katter. Og det er sånn, helt uaktuelt. Men da må dere ikke ta der. Er det sant? Helgeugle. Ja, men det er de som sto på rommet som vi hadde. Et rom, han var logoped. Han er logoped. Åja, det er Helge, ja. Og det, han, logopedrommet var fullt av ugle, skjønner han. Jeg trodde det var sånn helgeugle. Sånn, nei, nå er det fredag, nå er det opp med helgeugle. Så har jeg 320 kaffekanner. Og tekanner, vet du hva, det går ikke an. Jeg er helt koko. Det går ikke an. Nei. Det er 320 kaffekanner. Og tekanner. Jeg lager ting også, tror det eller ei. Hva lager du da? Oi, se her du. Dette her er det siste produksjonen, skal vi se. Hva sier uglene om at du har begynt med dette nå, da? Det gjør ingenting. Det er helt separate ting. Det er litt sånn trend, at når en først begynner å samle på noen ugler, så baller det fort på seg og blir litt grytelapper og litt utstått på dyr og sånt. Nei, jeg har vel en litt samlemani. Det tror jeg. Du har det? Ja, det har jeg. Ja, nå har vi kost oss, har ikke vi det? Jo, det har vi, jammen. Veldig trivelig. Lykke til med fuglefjellet og sånt, da. Uglefjellet! Jeg har lyst til å få en klem. Du skal få det. Ja, hva skal vi se da? Nei, altså, jeg vil jo bare egentlig oppsummere med å si at han hadde veldig mange ugler. 3500. Men det som slo meg var jo det herlige lynnet heller. Ja, veldig trivelig dame. Veldig trivelig. 62. Ja. Skulle ikke tro det. Skulle ikke tro det, vet du. Hun var ikke akkurat en burugle.